Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Vi skal løpe tilbake og hente Sly. Skal vi se, Sly. Sly sitt oppdrag var det med spøkelsene, var det ikke det? Og det er her som vi får paraglider nå. Nå kom jeg på det. Stemmer. Det gleder jeg meg veldig til, ass. Paragliders er OP. Paraglider har jeg forklart hva er før, men jeg kan sikkert gjøre det igjen. Det er en slags hangglider, da. Eller hva vi skal kalle det. Fallskjerm. Fallskjerm, hangglider, ting. Ja. Skal vi se, nå kommer spøkelsesoppdraget. Det er veldig kult. Eller, veldig, veldig. Du skal bare ta bilder av dem. Det er egentlig veldig kjedelig, mener jeg. Det er ikke kult i det hele tatt. Teitere blir det ikke. Does the old girl really deserve that sort of treatment? Weren't you listening? She was an evil wolf priestess. Once you smash the coffin, it'll free all the ghosts trapped in there with her. Okay, I don't know where you're going with all of this, but freeing trapped ghosts sounds vaguely heroic. Ja, det høres egentlig ganske heroisk ut, eller hva man sier det. Helteaktig, sier man det på norsk, tror jeg. Vi skal frigjøre the ghosts og ta bilder av dem. Ok. Ok, det er klart det er virkelig ikke noe bra. Ikke flyg på dodge feller, tydeligvis. Jeg kommer meg gjennom der. Der var de fri. Kom igjen, ghosts. De er så stygge. Ser ikke ut som spøkelser engang. Yes, pell deg ut, Sly. Var det egentlig Bentley mente der? Pell deg ut, Sly, og gjør jobben din. Skal vi se hvor... De spøkelsene er vel overalt, er det ikke det? Eller var det bare rundt hovedkvarteret til Nila? Jeg husker ikke. Hvis det er overalt, så er det veldig kjedelig oppdrag, og da orker jeg egentlig ikke å ta det, og da blir det bare episoden slutt her, og så slutter vi å spille Sly. Nei, jeg må egentlig ta det. Men jeg synes ikke denne episoden her er så veldig kul, altså. Episode 5. Den er så kjedelig, egentlig. More firepower. Anything bad for the Contessa is good for us. And we get to really freak out Nila. Ja, det får vi. Men Nila, hun er dum. Ingen liker Nila. Eller, kanskje noen er like Nila? Noen i kommentarfeltet, eller som ser denne videoen, som liker Nila. Det kan godt hende. Eller, jeg har egentlig ikke noe imot henne, jeg. Altså, jeg synes hun er en ganske... Synes hun egentlig er ganske kul, jeg. Men hun er også litt teit. Ja, det var veldig rart bilde. Kjedelig å drive og ta bilder av ghosts. Det var jo perfekt kameravinkel, men vi fikk ikke lov til å ta bildet. So I guess we have to get closer. Skal vi se. Det var perfekt bilde, ass. Bedre blir ikke, ass. De spøkelsene er skikkelig skumle. Oi, oi! Glitchet seg gjennom. Nice. Glitchet seg gjennom på Sly. Check. Da har vi gjort det også. Hvor er du, ditt dumme spøkelse? Har jeg vekk ditt spøkels? Åh, den så jeg komme. Shit, ass. Nå er vi nesten på grevi... Oi. Nei, oi. Der! Det var ikke lett å ta bildet av han her. Vi mangler faktisk 5 bilder. Så vi er sånn nesten halvveis. Der er det en, og så er det 2 der, ja. Tok helt klart et bilde av den der, men det telles visst ikke. Shit. Oi. Ah, vi døde.
Det var veldig rart. Jeg tror det der er en slags glitch. Det er ikke en veldig, veldig stor glitch, eller en viktig ting å patche selvfølgelig, men det er jo... Alle glitcher er en glitch, og det burde ikke være glitcher i et spill. Står i hvert fall jeg fast på. Shit, der er et spøkelass. Oi, får ta bilder av deg da. Kan du... Hvor er du, ditt spøkelass? Oi, jeg tok jo bildet av deg! Åh! Det spøkelset her var veldig teit. Nå håper vi er nærmere da. Too far, zoom in! Der! Endelig! Ok. Det er to til der. Og en oppe i det tårnet der. Ok, men han kan vi kanskje se herfra. Da håper jeg, for jeg gidder egentlig ikke å klatre opp dit. Ja, det var nice. Bra nok bilde det. Det var en til en plass. Vi har et spøkelse til. Hvor er det siste? Der er han. Han tar vi herfra, altså. Jeg gidder ikke å klatre så høyt. Det er ork. Faktisk er det veldig ork. Hvor er spøkelse nå? Gjemmer han seg nå. Kasper, Kasper, kom frem! Kasper! Det er spøkelse, Kasper. Han var jo der oppe i stad. Jeg så han jo. Han burde jo komme tilbake. Kasper? Nå kommer han kanskje. Der er han! Der ser jeg Kasper. Jeg så Kasper i hvert fall. Kasper! Kom tilbake da. Åh, nå! Yes! Det var akkurat, tror jeg. For han gikk ned igjen og måtte ta hele den lange flyturen sin rundt igjen, så slapp vi å vente på det. Kom her, din varulv! Lær sløsse! Jeg er ikke redd for han egentlig, men... Gidder ikke å slåss med han nå. Du skal stå her og ta et bilde, ja. Perfekt vinkel bort på han, men nå fikk... Åh! Der har vi spøkehals. Et spøkehals. Så den siste der. Da har vi tatt bildet alle. Yes, Nila sitt HQ er jo faktisk rett her, så det passer jo bra. Og ni pipa mer. Sånn. Da er det spøkelseshus i stedet. Pretty OP, sier jeg bare. Så, den Contessa vil war, eh? Perhaps it's time I purchase a little air power. A few bombers should put that old charlatan in her place. Ja. Hun bet rett på henne der, altså. Dumme skjæring, altså. Ny presentasjon, yay! All right, fellas. Let's get down to business. The first steps to escalating the war between Neela and the Contessa have gone well. We are down to the final setups before we spring our trap. Sly, I need you to steal a voice modulator from the castle and install it under Neela's headquarters. If all goes as planned, it should allow us to give orders to her mercenaries without being detected. Unfortunately, Neela's recent bomber purchase has made her army over-enthusiastic, and they might strike before we're ready. Which leads me to Murray. I need you to hotwire one of the Contessa's tanks and go to town on the mercenaries. We just need to intimidate them a little. And finally, I'll venture back into the crypts to power up that old computer in the re-education tower. We're going to need it to save Carmelita. Oh, and Sly, if you haven't already got one, you'll need to buy a paraglider for the heist. Yay. Okay, let's move out! Da skal vi gjøre det med en gang. Vi skal kjøpe paraglider.
For nå kan vi gjøre det. Skal vi se om vi finner paraglideren. Para, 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 para. Der, paraglide. Vi kan også kjøpe alarmklokka, for den trenger vi senere. Big spender, da. Vi rekker det oppdraget med Bentley før vi avslutter. Ja, vi sier det, vi. Oi, shit, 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 shit. Gå og legg deg, din dumming. De er så hippie på å treffe også til de tanksene. De treffer alt. Ikke skad meg. Jeg er bare en Bentley. Jeg vet ikke om det var en bra nok grunn til å ikke skade meg, men mest sannsynlig ikke. De skader jo meg for det, sånn. Skal vi se, hvor starter man dette oppdraget? Åh, der, ja. Nice. Get into the crib, hack some shit, and do your work, Bentley. Before we quit this episode. Han skal bare hacke alt ut av det, er ganske greit. According to General Clawfoot, mobile energy source is stored at the end of this hallway. Hallway is a pretty kind term for what looks to me like a complex medieval gauntlet of death. Yes. Well, while the idea of jumping down a crypt filled with whirling, razor-sharp spikes might scare me, in fact, terrorized by every fiber, it's the only way to power up that old computer in the re-education tower. Without that thing online, we'll never get at the Clockwork Eyes or free Carmelita. You're a good man, Bentley. Just make sure those traps don't rip you into 100 little turtle pieces. Why'd you have to say that? Den må vi vel ta til slutt. Nei, vi må først. Vi må først hente det batteriet, må ikke det? Jo. Det tror jeg vi må. Og det er jo helt innerst. Og så skal vi hacke oss inn på veien tilbake, er det? Skyt. Nei, nå ble det nesten skildpaddemos her. Der. Det oppdraget er sånn egentlig veldig kult. Det er faktisk en av de kule i episode 5. For det er ikke så trist der akkurat, men det er mer spenningsfullt. Jeg vil bare slippe en bombe der, bare fordi at det gjør det ekstra spennende. Shit, den der var tricky å hoppe forbi. Åh, her er det vel ikke noe felle, eller? Åh, blekksprut! Den er farlig, ass. Yay, der har vi den power-shitten. Just walk close to the electrode and voila! Yes, den fungerer. Prepare to be hacked, you knave! You knave? Nice. Oh shit, de der er slowe, men veldig farlige. Dame. Når de treffer deg, så er du fucked, ikke sant? En kombinasjon med de som går sakte og de som går fort, det er vanskelig, ass. Da begynner det å bli vanskelig, ikke sant? Når du begynner å kombinere alle disse brandmur-tinga. Det tror jeg skjer etter hvert også, at vi kombinerer de. Slutt å følge etter meg. Skal bare rett her, ja. Der var den ferdig. I'll get you, Contessa! Oh, how many times must you say that? It's not going to happen. I'm dead serious. I'll get you! I'll get you, I'll get you, I'll get you. I mean it. I'll get you. Yes, yes, so I've heard. Yes, da var den på. That's one down, two to go. I'd better not take any damage while carrying this battery to the other terminals. It is, after all, filled with acid. Okay, så må vi komme oss tilbake uten å ta noe som helst skade. Men det skal gå bra. Det skal vi klare. Det er jo ikke så vanskelig å ikke bli skadet her, da. Det går ganske greit, liksom. Her var det ikke noe computer å hacke, nei. Shit! Der!
Okay. Let's hack this shit. Oi, der, der kommer den kombinasjonen som jeg snakket om i sted. Raske og tregge på likt. Nå blir det så fullt av den dritt her etter hvert. Uff, det er ikke bra. Jeg vil komme meg videre igjen da. Åh, shit, det begynner å bli vanskelig allerede. Au, der ble vi truffet. Shit, ass. Ok, nå går vi inn, altså. Du, slutt. Slutt å beskytte. Det er ikke bra. Sånn. Det var 2 av 3. Maybe I should approach this through your id instead of your conscious mind. It might help to get around your super ego. Skal se. Der. 2 av 3. Synes vi er flinke, ass. One more computer and I can get out of here. Kom så, her er litt verre, ass. Ah, nei. Jeg er dårlig til å beregne der, ass. Det er jeg. Men jeg klarer det egentlig. Jeg bare feilet. One more computer and I can get out of here. Der, se. Jeg må beregne det veldig, ass. Der, og så er det den her. Som ikke er noe spesielt vanskelig å komme seg gjennom, sånn. Så er vel det siste fellet, ja. Den er vel... Oi, ganske lett. Er den ikke det? Jeg håper å dø der i et øyeblikk, men... Der. Det er bare hackinga, så er vi ferdig med oppdraget. Du. Shit, det var raskelig. Let me get closer to the shit. Dumme brandmur, altså. Hvorfor må de ha den brandmuren der? Så all denne sikkerhetsgreiene, det ender verre. Fjern da din dumme brandmur. Jeg er nesten klar til nå. Bare nesten da. Der, se. Bare gikk inn, jeg. Shit, der er bossen, da. Dumme boss. Vi tok den av oss, og vi... Bare rett inn her nå. Der. Ferdig. Inspektor Fox. Inspektor Fox. Don't you want to be my friend? Nei. No, you horrible eight-legged cow! No! With that old computer powered up, my work here is done. Yay! Bam, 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 bam. Yes, da er det vel på tide å avslutte denne episoden her også. Husk å trykke på liker og abonner, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!